Velkommen til Martin André sin videoblogg. Vi er her i dag for å lage noe herlig mat. Vi hadde en oppskrift. Det har jeg, skjønner du. En kombinasjon av nudler og krem. Det tar veldig lang tid. Dra fra miksmesteren. Nå begynner det å bli tjukkere. Det gjør du også. Vi klipper vekk at du tar fra miksmesteren. Ja, selvfølgelig. Ja, nå ser det ut som den begynner å bli klar her, så da kan vi kanskje begynne med nudlene. Det er viktig at vi ser skrittet til personen som lagde maten. Så er det bare å ta nudlene opp igjen. Hvis dere har med nudler til overs, så kan dere også lage nudelparikk. Det er mye mer miljøvennlig, og det er bare billigere, ikke sant? Veldig god dose med krem. Bananskiver. Da ser det utrolig fint ut. Og selvfølgelig for ekstra smak, legge til noen få av disse ukjente produkter. Da er det ikke noe mer enn å gjøre enn å bare kose oss med kremene våre. Det er vel det. Ja. Det gleder jeg meg til. Skål! Og persille. God mat. Jeg hørte at kona er dævvarm da. Og hvis du ikke får dette til hjemme, så må du huske at dette har krevet mye øving. Og slapp av. Vi har pommes frites i fryseren.